Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal starte denne videoen. Jeg vil liksom åpne meg på ting jeg ikke har sagt til mange. Litt forskjellige ting som jeg har sittet og tenkt over nå i det siste. Og jeg vet ikke, jeg føler jeg har åpnet meg for dere veldig mye, og dere vet så å si alt om meg. Men det er ting som er veldig stor fokus nå, og ting som kanskje ikke blir tatt opp på den måten man burde ta det opp. Jeg skrev et innlegg på Instagram, nå nettopp, den 30. Eller nå er det egentlig nyttårsaften, om jeg kan si det sånn. Så det som følger meg der, tusen hjertelig takk for så ekstremt bra respons på bare en halvtime. Jeg sitter nå med flere hundre kommentarer og føler meg veldig, veldig, veldig heldig. Jeg burde legge det ut på YouTube, ikke bare fordi oppmerksomhet. Jeg vil ha oppmerksomhet fordi det her er viktig, og det her er noe alle burde tenke over. Jeg ikke har sagt det egentlig en dritt når jeg tenker meg om, utenom de som har stått meg nærmest. Og nå som det kanskje har vært litt vanskelig til tider med forskjellige ting, litt mye stress og litt utbrent på en måte, men samtidig ikke, om jeg kan si det sånn. Og jeg har savnet det der å kunne åpne meg skikkelig, ikke fordi jeg ikke vil, men fordi jeg ikke tør. Fordi det er ekstremt mange mennesker å dele det for. Men denne videoen er ekstremt nødvendig. Og jeg skal ikke boble for mye om introen, og jeg vet at denne videoen blir hell along. Men til dere som bryr dere om det her, og ble catchet av overskriften eller sånne ting, gjerne følg med, og jeg skjønner veldig godt om dere som synes videoen er for lang ikke vil se hele, men det er i hvert fall det betyr noe for meg om dere ser bare noen par sekunder. Jeg kan lese innlegget jeg skrev på Instagram, sånn at dere kanskje forstår litt bedre hva jeg skal snakke om. Jeg skal også snakke om det, men lese det først. Så det jeg skrev var: nå skal jeg være helt ærlig med dere og legge ut om min selvtillit angående kropp og utseende. Jeg har aldri slitt med mobbing eller trakassering opp igjennom, og jeg har ingen historie liksom som definerer usikkerheten eller det å ikke føle seg fin nok. Jeg vil bare si, jeg har sykt mange mennesker som forteller meg hver dag hvor bra og fin nok jeg er, men det her er en usikkerhet, og det er veldig vanskelig å bli kvitten. Og jeg mener for ingen del at folk skal synes synd på meg, det er det verste jeg vet. Jeg vil bare at mange skal få åpne øynene og sette pris på det her, som jeg skal fortelle om. Uansett hvor fint jeg har hatt det, eller hvor mange venner jeg har hatt, eller hvor akseptert jeg har blitt, så har jeg aldri vært ordentlig fornøyd med mange deler av meg selv. Det med kropp har jeg alltid følt på. Altid følt på. Fra jeg var liten, og jeg vet ikke hvor du kommer fra, men jeg har alltid følt meg stor, eller ikke tynn nok, ikke fin nok, som mange av venninnene mine. Sånne type ting. Jeg vet at press er noe jeg legger på meg selv, og det er kanskje det som er problemet. Det å gå bikini er alltid noe jeg gruer meg til, og jeg vet jeg ikke er stor, eller det folk kaller tjukk. Det vet jeg veldig godt. Jeg vet at jeg er akkurat fin som jeg er, og jeg er langt ifra tjukk. Men usikkerheten for å vise kropp og såre deler av meg selv har alltid vært der, fra jeg kan huske. Jeg har alltid ønsket oppmerksomhet og bekreftelse på at jeg er fin. Jeg kan føle meg skikkelig dritt noen dager, men skikkelig bra andre dager. Og når alt kommer til stykket, hvem faen har en dritt med hvordan jeg ser ut? Det er patetisk av meg å sitte og overtenke hvert eneste klesplagg eller hvordan jeg ser ut i bikini. Dette er min kropp og mitt ansikt. Og heldigvis så er det mitt liv og min egentlige stolthet som ligger litt skjult. I 2017 så skal jeg tenke over hvor bra jeg er og hva som gjør meg til meg. Jeg skal bli flinkere til å gi faen i alles meninger og fordommer. Jeg skal trene som jeg har gjort dette året, ikke fordi jeg vil være fit og digg og fin, men fordi jeg føler meg helt fantastisk når jeg er i aktivitet, og jeg føler meg kjempebra. Helsa mi og fysisk aktivitet, det gjør noe med meg. Det jeg prøver å si er at alle burde sette seg ned og prøve å se det fine med seg selv. Prøve å tenke, dette er meg, og fy faen jeg ser bra ut. Klisjé. Dette er ikke å være selvdigger. Dette er å akseptere seg selv og digge det man er. Jeg skal ikke bable mer nå, men dette er en av mine usikkerheter som jeg skal bli kvitt. Som sagt, dette innlegget her, som jeg skrev for snart en time siden, nærmere, så da har jeg allerede fått ekstremt bra respons, og jeg blir så ekstremt rørt av å lese alle kommentarer som virkelig setter seg inn i det og leser alt. Og dette føler jeg viktig, og når jeg har en så stor offentlig plattform, hvor veldig mange følger meg, og se på meg som et forbilde, så vil jeg bruke det på noe fornuftig, og ikke bare vise sminke og klær og hvordan man skal se bra ut, om jeg kan si det sånn. Det kan jo veldig virke at jeg er veldig opptatt av utseendet mitt, og det å være bra og bli akseptert, og det er jeg til en viss grad. Jeg søker veldig etter
oppmerksomhet og godkjennelse fra andre folk, og jeg er dritnervøs når jeg møter nye mennesker overalt, og jeg vet at det er veldig mange som ikke har hatt kanskje en anelse om det her, at jeg følte sånn, fordi jeg er så selvsikker i videoene mine, og det er jeg veldig stolt av, at jeg greier å være meg selv, og gi på en måte selvtillit til folk, og fortelle folk at man er bra nok. Men jeg synes også at det er tid for å fortelle mitt syn og på kroppspress, press. Og det å ikke være fornøyd, alltid. Og jeg synes det her er litt vanskelig å prate om, det er derfor jeg skjelver litt i søvnen. Jeg er ikke noen person som liker å åpne meg for mennesker. Jeg er veldig heldig som har mennesker jeg kan åpne meg til, og det er veldig få fordi jeg selv velger å holde det inni meg, og det er noe jeg burde bli flinkere på, å åpne meg for mennesker. Det å sitte med en tanke eller følelse inni seg selv i lengre tid er den verste torturen, tror jeg, som finnes. Så mange kilo lettere av å fortelle til en person du stoler på. Jeg kan virke som at jeg er veldig åpen om ting, men når det kommer til sårbare ting og ting som virkelig står meg personlig nært, så er det ekstremt vanskelig. Jeg greier ikke å grine til venninne mine, fordi jeg synes det er flaut. Jeg synes det er veldig flaut å være svak. Vise at jeg er svak foran folk. Og jeg er veldig vant at jeg vil være tøff. Jeg vil ha en brynje på meg hele tiden. Altså et skjold. Og jeg er veldig takknemlig for de personene jeg har åpnet meg mest til, og veldig takknemlig for det de har gitt meg tilbake og støttet meg. Selv om de personene kanskje ikke vil være der resten av livet, eller være der på samme måte, så vet jeg at jeg har fått støtte gjennom det, og jeg har fått selvtillit. Og det med selvtillit, jeg føler selv jeg ikke hadde mye av det før, og jeg har jævlig mye mer nå. Kanskje hvis jeg banner, men det her bare blir rett ut, fordi jeg bare er straight up nå. Ikke ban hjemme da. Unger ikke gjør det. Når jeg gikk på ungdomsskolen og barneskolen, jeg søkte etter oppmerksomhet og det å være fin hele tiden. Ungdomsskolen var kanskje det vanskeligste året for meg, for det var da jeg virkelig fant meg selv. Ungdomsskolen var både positivt og negativt. Gjort veldig mange dumme ting. Jeg fant mine aller beste veninner på ungdomsskolen, og det er de 8 jeg elsker av hele mitt hjerte. Re-8. Jeg lærte det å gjøre feil, og hvor jævlig det føles. Jeg lærte det å være flau. Lærte det å bli spredt rykter om. Ikke at jeg har gjennomgått noe jævlig greier, men det var alltid sånn eldre folk, yngre. 98-er og 99-ere, 00-ere, 97-ere. Men jeg var dritnervøs for at ingen skulle like meg på ungdomsskolen. Jeg var så opptatt av at de eldre skulle like meg, for det var de jeg så opp til. Jeg så sykt opp til 98-erne og 97-erne, og de jentene der. Og når ting ikke gikk bra med det, jeg vet. Hvis det var en konflikt med en jente som var eldre enn meg, det var helt for jævlig. Jeg sleit med å gå på bussen på skolen om morgenen, fordi det var eldre jenter og gutter der. Og lurte på hva de kom til å si om meg, tenke om meg og om de sa noe. Aldri blitt mobba, som sagt. Ordentlig. Jeg nevnte det med nesa at jeg ble mobba, men jeg vil ikke si det er mobbing. De som gjorde det er mine aller beste venner nå, og det var barnslig. Det var på barneskolen, så det er tull nå. Men jeg var ekstremt opptatt av godkjennelse av alle sammen. Jeg kanskje kunne virke som jeg ga faen, men jeg gikk rundt og tenkte hele tiden på hvordan jeg så ut. Var rumpa mi fin? Satt buksa bra? Hadde jeg store pupper? Nei, det hadde jeg ikke. Det var en usikkerhet en liten stund. Rumpa mi var for flat, for liten. Fikk jeg høre noen ganger at noen gutter hadde sagt. Det gikk jo selvfølgelig inn på meg. Og jeg er veldig takknemlig for at jeg gikk gjennom det der. Ikke at det har vært noe helt for jævlig å gå gjennom, men ungdomsåret er som regel vanskelig. Og jeg har virkelig funnet meg selv, og hvem jeg er, og hva jeg står for, og hvem jeg vil være for dere, og det er meg selv, og med gode ord, holdt jeg på å si. Og det å være en offentlig person kan ha veldig mange dårlige sider. Det er ved å, at alle har en mening om deg allerede før du ser dem eller møter dem. At folk har gjort opp seg en mening om hva de tenker og mener om deg. For hat, ikke at jeg bryr meg så mye om hat, for det er som regel bare sjalu eller mennesker som ikke vil deg noe godt, uansett hva det er. Alt i alt så er det bare positivt, mest positivt for meg, fordi jeg har fått møtt så utrolig mange mennesker, youtubere og dere. Jeg setter så uendelig stor pris på dere, og det er veldig vanskelig for meg å si og vise det gjennom et kamera, men jeg håper jeg får vise det til dere jeg møter, hvor glad jeg er i dere, og
hvor glad jeg blir når dere kommer bort. Jeg blir stolt. Og hvis jeg er med vennene mine, og så kommer det noen bort, jeg blir skikkelig stolt. For det her er mine følgere, og det her er min vennegjeng. Nå føler jeg bare bobler masse greier, men håper det hjelper noen i hvert fall. Noen ganger det med kropp. Helt fra jeg var lite, jeg kan alltid huske at jeg skulle ønske jeg så ut som venninne mine. Og andre jenter som var tynnere enn meg. Jeg har gått på veldig mange forskjellige ting. Jeg har aldri følt at jeg har greid eller mestret noen av hobbyene jeg har gått på. Utenom turning en liten periode og fiolin. Nå har jeg endelig funnet min så etterlengta hjerterota liksom. Hobby. Og det her er virkelig noe jeg brenner for, og det her føler jeg virkelig mestrer. Og det er takket være dere. Kroppen min, jeg har alltid følt meg stor. Jeg vet jeg ikke er det. Jeg vil ikke ta opp noen kommentarer sånn egentlig, men da, jeg har lagt merke til at jeg har fått noen kommentarer på at jeg sier at jeg bruker small. Og det var en video jeg sa at det er egentlig ganske lite, fordi jeg viste en hettegenser i den julegavevideoen, og så sa jeg at den her var ganske svær i forhold til hva en small egentlig er. Og det var ikke mange som reagerte, jeg tror det var to, som bare sa at det virker som det er sykt stolt av å være en small. Da sa jeg ja, hvis faen er jeg det. Jeg har trent for det, har jobbet meg opp imot å bli fornøyd med kroppen min og denne her. Jeg er ikke mål, det er langt ifra. Det å gå i stramme kjoler er helt for jævlig. Jeg føler noen ganger det går fint, andre ganger helt jævlig, jeg hater kjoler. Og de gangene jeg føler meg bra, jeg føler meg så sexy, men utover kvelden så bare føler jeg at ikke bra nok. Og det er noe jeg må jobbe med meg selv, og det er press jeg har lagt på meg selv. Jeg har ikke tenkt å skylle på sosiale medier, for jeg mener at det er oss selv som lager det presset. En usikkerhet jeg har veldig med kroppen min er hoftene mine, fordi de sitter ganske høyt opp. Og med det så får jeg det som ligner på valker. Jeg vil ikke si at det er valker, men det er huden min som blir lagt i en brett på en måte her, bak. Og det her har jo ikke noe med hvor mye jeg må trene for å få det vekk, fordi jeg er sånn. Jeg har alltid hatt det, liksom. Jeg bare tenker at alle legger merke til det, men venninne mine sier liksom de aldri har lagt noe merke til det, og du, det er ikke noe å bry seg om. Dette er bare deg selv som legger merke til. Og da er jo så klart det veldig vanskelig å ta det inn på seg og tenke, ja faen, kanskje det er meg. Det er jo meg, for jeg fokuserer på det mye, og det å gå i bikini for eksempel er jævlig ukomfortabelt. Spesielt bakfra, fordi forfra går veldig fint. Jeg er helt greit fornøyd med forfra. Det er de hoftene jeg ikke liker. Jeg tror ikke det har noe med saken å gjøre, eller hvorfor det ser sånn ut, men jeg ble født med hoftedysplasi. Det er det at hoftene mine er ut av ledd når jeg ble født. Og jeg tror ikke det har noe med det å gjøre at de måtte bli satt tilbake, men liksom kunne tenkt meg det da. Bruker det som unnskyldning. Så når jeg er på stranden, så liker jeg best å gå med et håndkle rundt meg her, og så liksom ha den over her, så kanskje magen syns, så jeg ikke ser ut som at jeg vil gjemme hele meg. Det er det jeg tenker, at spesielt gutter kikker mye på det. Hvorfor skal jeg bry meg? Det er det jeg tenker, det er jo min kropp. Hva om folk syns jeg ser feit ut? Hva om folk mener jeg ikke har perfekt kropp? Jeg burde ikke bry meg. Men det er så sinnssykt vanskelig å ikke bry seg. Og det vet jeg veldig mange jenter føler på. Gutter også, selvfølgelig. Og det er også noe som kanskje burde bli lagt litt mer på bordet. At gutter også føler det sånn mange ganger. Men nå er jeg jente, jeg snakker for jentegjengen da. For jeg vet jo ikke hvordan det er å være gutt. Tenk så mye tid jeg hadde fått på glede i stedet for å skamme meg over kroppen min, eller meg selv, eller hvor mye jeg tenker på hva jeg vil endre på. Tenk hvor mye jeg liksom kunne tjent på det da. Det er også en ting som kanskje ikke så mange tar opp, er det at jeg har en venninne som føler seg for tynn, eller veldig liten, og spinkel, noe jeg ikke syns. Men det er noe hun føler, og jeg føler meg sånn, noe kanskje ikke andre syns. Og hun syns det er veldig sårt at folk sier, å, jeg skulle ønske jeg var så tynn som deg. Folk legger mest press på det å føle seg tjukk, enn det å føle seg for liten. Jeg vet ikke noe om det her er sånn, men jeg føler sånn at det er mer fokus på det å føle seg tjukk, enn det å føle seg for tynn. Jeg vet ikke hva jeg skal si egentlig. Jeg er bare lei av å bli utmattet av å tenke negative ting om meg selv. Og jeg føler at siden jeg ikke har opplevd noe traumatisk i livet mitt, noe som har gjort meg sånn som jeg er, på en måte sånne negative ting, jeg har ikke gått gjennom noen mishandling eller voldtekt, mobbing, trakassering, familieproblemer. Jeg har hatt det veldig, veldig, veldig fint når jeg vokste opp. Jeg synes ikke det er noen skam å si at jeg også føler meg dårlig, selv om jeg har hatt en fin oppvekst. Jeg bare vil liksom åpne meg for dere å fortelle
forskjellige ting som jeg føler. Og når jeg får høre at noen sier at du fremstår som at du er så jævla perfekt, og har så jævlig perfekt liv. Men egentlig så sitter du og redigerer bildene dine til døde. Noe jeg ikke gjør, men det får meg til å tenke da, tenker folk at jeg fremstår som at jeg er den pene, fine prinsessa som ikke har et problem med seg selv. Jeg vil tro at alle har en eller annen usikkerhet med seg selv, uansett hva det må være. Presentasjoner man gjør, eller seg selv, utseende og så videre. Jeg vil bare at folk skal bli flinkere til å gi faen, inkludert meg selv. Jeg er ikke noe flink. Jeg tar meg veldig nær på ting som blir sagt om meg, eller sagt til meg. Jeg synes det er veldig vanskelig å overse rykter om meg. Ikke at det var så mye rykter, men når ting blir sagt om meg, eller til meg. Fordi jeg er veldig glad i oversikt og avkrefte usanne ting. Og jeg vil at dere skal se at jeg ikke har det perfekt. Jeg viser den glade siden for det meste, men også mye av den dårlige, men selvfølgelig viser jeg mest det positive, fordi hvem vil se på noe negativt hver dag? Og det er ikke sånn at jeg mener at jeg er fake, men jeg bare inkluderer ikke det negative som skjer. Jeg må få sagt det her. Jeg må være ærlig med dere. Og jeg vet jeg ikke er forpliktet til det. Dere er ikke forpliktet å gi til mine personlige, private saker. Men jeg vet at det kan hjelpe en del, og uansett om det bare hjelper én, så er jeg fornøyd. For jeg vil bruke den stemmen jeg har offentlig, til noe positivt annet enn å vise sminke og klær. Og tøyse alt bort, fremfor å være straight up, strip down. Og strippe litt grann med meg. Jeg vet ikke egentlig hva mer jeg skal si. Jeg føler jeg har tatt opp det meste. Det viktigste for meg er at dere selv tenker over det. Om dere selv. At dere er bra nok. Og ikke en jævla sjel skal si at du er noen ting. Utenom pen og fin og sånn da. Det er din kropp, og det er ditt liv, og who the hell has to say anything about your body or anything. Jeg er bare litt drittlei at alt skal bli fremstått så perfekt, og det året her så har det vært mest fokus på å vise alt som ikke er bra. Det er bra. Jeg føler ikke jeg har utnyttet det på den måten som jeg gjør nå. Det som jeg sa i det bildet jeg la ut var at i 2017 skal jeg bli mye flinkere til å være fornøyd med meg selv. Ikke bry meg om hva folk mener. Bruke mindre tid på å irritere meg over ting. Ikke bruke tid på å tenke på fortida og hva som kan være annerledes eller kunne gjort annerledes, men heller leve nå. Det er drittvanskelig, jeg vet. Jeg har ikke noe problem for eksempel med å bruke sminke eller å gå rundt uten sminke. Det er ikke noe problem med. Det er ikke derfor jeg bruker sminke, hvis noen ville lure på det. Det er ikke noe problem med ansiktet mitt generelt. Jeg er fornøyd med ansiktet mitt. Det må jeg få lov til å si, fordi er det noe jeg er fornøyd med, så er det kanskje ansiktet mitt. Huden min, øynene mine, fordi jeg vet ikke for det. Jeg bare er fornøyd. Så jeg bruker ikke sminke til å skjule meg selv. Jeg går like mye uten sminke som med. Mesteparten uten i forhold til med. Men det ser jo ikke dere så mye, som jeg også burde bli flinkere til å vise. Nei, jeg tror egentlig jeg har tatt opp det meste nå. Bare jeg håper jeg har hjulpet noen, og at det jeg har sagt vil gå inn på noen. Den oppmerksomheten jeg ønsker via denne videoen er å spre et budskap som er ekstremt viktig. Bruke min, som sagt, stemme til å få dette budskapet videre. Spres til flere folk. Og jeg håper at mange av dere sitter igjen med den tanken at fy faen, jeg er fin, ass. Jeg er så sinnssykt bra. Og jeg er stolt av meg selv, for det er det jeg vil prøve å oppnå med denne her, og dele det her. Så jeg vil egentlig bare si det at tusen hjertelig takk til hvis du så ferdig denne videoen. Tusen takk for at du gadd å høre på hva jeg skulle si. Tusen takk for at dere, eller du, følger meg. Støtter meg gjennom arbeidet jeg gjør, og ingen jeg står for. Og tusen hjertelig takk for alt dere gir meg. Jeg kunne aldri greie det her. Jeg kunne aldri kommet ut med det her på samme måte hvis ikke det var for dere. Nå håper jeg dere forstår. Og at dere godtar, eller tar imot takken jeg gir dere. Og det her var egentlig min selvtillit-boost-video til dere. Det var litt vanskelig å lage den, fordi jeg er som sagt ikke glad i å dele intime ting om meg selv. Og når jeg filmer ser jeg ikke et kamera foran meg. Jeg ser jo alle dere foran meg, på en måte. Jeg ser det tallet spesielt, som er over 60 000 mennesker. Men i hvert fall tusen hjertelig takk for at dere så denne videoen, og tusen takk for at dere abonnerer, og så videre. Jeg setter uendelig stor pris på det, og jeg er virkelig glad i dere. Det håper jeg dere
skjønner og vet. Så da snakkes vi egentlig i neste video.